St. Patricks brynje. Jeg klær meg I dag I himmelens velde, I strålende sol, I månen sitt skinn, I glansen fra ild, I hastige vind, I djupeste hav, I jordas I ro, I grunnfaste fjell. Ved daggry klær jeg meg I ei brynje av Guds kraft, Guds styrke til å trøste meg, Guds kraft til å holde meg oppe, Guds visdom til å veilede meg, Guds øyne til å se etter meg, Guds øre til å høre meg, Guds ord til å tale for meg, Guds hånd til å føre meg, Guds vei som ligger klar for meg, Guds skjold for å verge meg, Guds engler for å frelse meg fra djevelens snarer, fra fristelsen til synd, fra alle som vil meg vondt, både fjern og nær, alene og sammen med andre. Må Kristus vokte meg I dag, fra gift og ild, fra drukna eller fra skader, så oppdraget jeg har fått kan bære frukt I mengder. Kristus bak meg og foran meg, Kristus over og under meg, Kristus med meg og I meg, Kristus omkring meg. Kristus på min venstre og min høyre side, Kristus når jeg står opp om morgenen, Kristus når jeg legger meg om kvelden. Kristus I hvert hjerte som tenker på meg. Kristus I hver munn som snakker om meg. Kristus I hvert øye som ser meg. Kristus I hvert øre som hører meg. Jeg trår frem I dag ved kraften av den treenige. I troen på den trefoldige. I tillit til den ene, han som skapte jorda og forma himmelen. Amen. Alone with none but thee, my God, I journey on my way. What need I fear when thou art near, O King of night and day? More safe am I within thy hand than if a host did around me stand. Må din vei komme deg I møte, vinden alltid være bak din rygg, og må solen skinne på ditt kinn. Gud holde alle deg I sin hand. May the road rise up to meet you. May the wind be always at your back. May the sun shine warm upon your face. May the rain fall soft upon your fields until we meet again. Peace.